Og ettermiddag her er lørdagen 900 beltevognen. Hei, Mr. Gerd. Husk på det, veldig mye av moderne kunst, samtidsmuseet og sånn, det er nå sånn kunst som ikke lenger er avhengig av publikum og folk kjøper det. Det gjelder bare for en god plass, borgen skryter av dem, hvis de lager noe som ingen har sett før. I disse dager åpner Galleri Amare en utstilling med kunstneren Olav Karlsen, som opprinnelig er født i Stavanger, men nå har gjort sørlending av seg. Han bor og arbeider i Vanse. Og om sin kunst sier Karlsen at han ønsker å være mellomledd for minner, lys og varme fra en svunnen tid. Men bildene blir også uttrykk fra et indre landskap. Et landskap som avspeiler hans egne inntrykk fra sjelens dype favn. Men bildene er først og fremst malerier der farge og form er de viktigste elementene. Karlsen ønsker at hans bilder skal ses på avstand. Og med avstanden kommer det til en sammenslutning av fargene som dermed former bildenes fullstendige uttrykk. Olav Karlsen har som utdannelse Statens håndverk- og kunstindustriskole, der han arbeidet under blant andre Borger Haugli. Han har også vært gjennom Statens kunstakademi under Alf Jørgen Aas og Ludvig Eikås. Karlsen har også Statens lærerskole i forming. De vakre bildene fra denne kunstneren henger blant annet i Farsund, Flekkefjord og Lyngdal kunstforening. Det er først og fremst fargenes sammensetning og bildenes form som gir betrakteren den opplevelse at han er vitne til en inntagende handling som preger Karlsens kunst. Det vil bli en rik opplevelse for de som tar turen til Galleri Amare i tiden 10. januar til 2. februar, når utstillingen er oppe i Stavangers mest attraktive galleri. Det er og blir fargene altså, det, som er det viktige, det er det. Men jeg har mange sider, jeg har mange forskjellige sider som jeg uttrykker meg på veldig mange forskjellige måter. Alle kunstnere har sine farver som de liker spesielt godt, som er sin person da. Så, og jeg har veldig mye varme farver, som så. Det er kun sol og sommer som er noe for meg altså. Jeg hater vinteren og... Men du maler om vinteren også? Å ja, ja. Jeg maler sommerbilder om vinteren. Om sommeren så lever jeg omtrent på disse strendene her. Og samler inn sånne inntrykk, for det er det viktigste. Jeg går og suger til meg inntrykk. Dette her er resultatet av inntrykk. Jeg sitter aldri ute og maler, men... Så dette her, jeg sitter hjemme og maler, for det er en sånn inntrykk som jeg har da fra... Hva hele så, ja. Du har ikke vært fristet til å dra sydover og male på litt varmere breddegrader? Ja, da må jeg fortelle en historie. Jeg skulle reise til Tenerife på en sånn... ja, jeg kunne betale med kunst nemlig. Og så skulle jeg dra til Tenerife og så være der i syv uker. Og det var fullstendig fiasko. Jeg kom ikke hjem med noen ting fornuftig. Det var bomskudd altså. Men jeg lærte én viktig ting da. Og jeg satte pris på den norske kulda, satte den norske vinteren og kulda. For jeg lå der nede og drømte om Norge, at det var så kaldt og godt, jeg kunne fryse. For det verste av alt var varmen der nede. Det ble for mye. Sånn som Munch, som er min store forbilde da. Jeg har bestandig fått høre at jeg ligner på han da. Til, ja, det er ikke bare positivt, ikke sant, for de har beskyldt meg for å kopiere han og sånt, men jeg har noe av den munkske sjela i meg. Munks bilder føler meg fullstendig i ett med hans bilder. Jeg føler at den verden, jeg forstår dem helt. Og det er den eneste kunsten jeg virkelig forstår helt, synes jeg, av andre kunstnere enn Munch. Thank you.
I Rogaland er det flere gallerier for bildende kunst som sliter med økonomien. Dette skyldes flere årsaker, men det er et faktum at mange av galleriene har hatt utstillinger som har vært nær tomme for publikum. Og i mange av disse tilfellene har det vært utstilt kunst som selv ikke forstår seg på det, skjønner noe av. Galleri Sølberget betalte ut i 1996 langt over 2 millioner kroner til kunstnere som hadde utstilt på galleriets vegger eller hadde utsmykket galleriets gulv. Og Carl Helge Hana har en meget bestemt mening om dette galleriet og hvordan det endelikt kom til. Det var ledelsens egen feil at Galleri Sølberget ble nedlagt. Det var alt for lite publikumsvennlig, og denne uttalelsen, Carl Hana, kan du stå for den? Selvfølgelig. Det er noe jeg har ment i mange, mange år. Det er klart, jeg synes det er veldig positivt at det er et galleri som viser samtidskunst. Samtidskunst, hva er nå det? Det er vel det som lages i samtiden. Men de som kaller seg, forstår seg på, mener jo at dette skal være liksom veldig spesielle ting. Det er ikke det som... Det er liksom synonym med det som folk ikke liker, og det er det jeg ikke liker. Men er det ikke sånn at et offentlig utstillingsvindu for kunst skal være non-profitable? De skal jo nødvendigvis ikke tjene penger på det. Nei, men det skal ikke gå med så dundrende underskudd heller. Det offentlige... Jeg har jo i årevis, jeg har jo sittet i bystyret selv og vært med å bevilge penger til Sølberget. Og det, jeg har jo mer enn gjerne ønsket at Sølberget skulle få fortsette sin virksomhet. Men når jeg ser hvor lite penger det er til å bruke, så synes jeg det er ufattelig mye annet som er viktigere enn å drive en så utrolig underskuddsvirksomhet som Galleri Sølberget har vært. Kan vi gå så langt til å si at de som har valgt utstillingene til galleriet på Sølberget har hatt dårlig smak, og at det kan være en samfarende grunn på at det forsvant? Nei, det er litt farlig å kalle, eller si at noen har dårlig smak. Smaken er forskjellig, og det er jo takk og pris for det. Men det som ledelsen, eller de som har valgt ut kunstnere til Sølberget-utstillingen, de har en smak som er totalt forskjellig fra 95% av smaken ellers i samfunnet. Og det er klart at da er det ikke mange mennesker som kommer og ser det. Og det som de kunne ha gjort, og burde ha gjort, og skulle ha gjort, og som kunne vært redningen til Sølberget, det er at de innimellom kunne tatt en kunstner som virkelig, selvfølgelig er en skikkelig anerkjent kunstner, men som selger. Og det skal liksom ikke være... I de kretser er det mange ganger synonym med forfall, det at en kunstner selger. Altså, det er negativt. Jeg har jo hatt følelsen av det at hvis en utstilling har mye røde lapper, så får de dårlig kritikk. Har de ingen røde lapper, så stiller de mye sterkere i en kunstforståelse på oss øyne. Du mener det at listen kan ha fått lagt høyt for den kunstneriske forståelsen her. Hadde det vært bedre, mener du, at vi hadde blandet dette og sånn forskjellig kunst, og gjerne hatt en annen måte å stille det ut på, hadde hjulpet på Sølberget? Selvfølgelig. Altså, de burde hatt utstillinger med samtidskunst av en sånn art at folk liker den. Fordi det er veldig mye samtidskunst som folk liker. Og hvorfor kan de ikke vise det inn i blant, sånn at det... Folk kan gå og se og vite at det er noe som de kan identifisere seg med og synes er pent. Altså hvor de føler seg hjemme. Men hvis folk kommer på en utstilling og føler at de blir holdt for nær, at det er ingenting de synes om i det hele tatt, da går det ikke om igjen, altså. I hvert fall ikke så veldig mange ganger. Og til og med jeg har gitt opp. Velkommen til et nytt kulturmagasin. Vi skal i dette programmet holde oss på H. Gamle Prestegård. Og vi skal se den utstillingen som åpner der like før jul. Vi åpner i dag en utstilling med Bjørn Krogstad, malerier. En utstiller som vi har ønsket oss lenge, og som vi har invitert til å komme til H. Det som er viktig, det er at noen setter ord på ting, noen lager bilder. Og da er det en optimisme i det for meg. Det er noen som ser at både større og små overgrep kan skje. Her har vi Bosnia. Ting som skjer og har skjedd i Nederland som er kommet fram, som er veldig aktuelle.
Det at noen ser det, noen kommenterer det, gir sitt bidrag til det, det er veldig optimistisk og håpefullt for meg. Og en sånn utstilling som dette er veldig viktig at den tar seg tid til å se på hver enkelt bilde, gjerne egentlig skulle gått tilbake igjen og se. Jeg håper dere tar dere god tid, og jeg er veldig glad for at noen fant veien gjennom snøfennene. Alle studenter bør være på studenten min en gang. Og jeg vil be Bjørn Krogstad komme frem og få lov å takke han på vegne av vår kommune for at han ville stille ut. Tusen takk. Ja. Da er utstillingen åpnet. Så bør du helst ikke gå glipp av den på video. Filmen handler om en serie. Denne utstillingen åpnet på H. Gamle Prestegård like før jul i 96. Hva var det beste vi sendte i Kulturmagasinet i 96? Hva var den beste utstillingen? Det er ikke lett å besvare det spørsmålet. Vi har vært på ganske mange utstillinger, og mange forskjellige utstillinger. En annen ting er at vi her i Kulturmagasinet på ETV, vi pleier stort sett ikke vurdere og kritisere utstillingene noe særlig. Jeg mener, min mening om en utstilling er vel ikke mer interessant enn sin mening om en utstilling. Det er omtrent like interessant. Men vi har valgt fram en utstilling som skiller seg litt ut. Den er fra H. Gamle Prestegård, og etter min mening så er det 1996 den beste utstillingen. Det er Vibeke Fuglesam Damgaard. Utstillingen heter Spor i kropp. Thank you.
from Baton Rouge, Louisiana, it's Sunday Night with Jimmy Swaggart. Join us for one full hour of anointed gospel music featuring Jimmy Swaggart, Family Worship Center, Resurrection Choir, and many more. So sit back, call a friend, and prepare to be blessed and ministered to you by the Spirit of God. Church I'm leaving. Going to a meeting, round the throne. I'm gonna shout. Troubles are over. Soon as I move to my brand new home. Someday soon. Church I'm leaving. Going to a meeting, round the throne. I'm gonna shout. Troubles are over. Ettermiddagen her er lørdagen, som gir 100 belsevogner. Hei, Mr. Geir. Husk på det, veldig mye av moderne kunst, samtidsmuseer og sånn, det er nå sånn kunst som ikke lenger er avhengig av publikum og folk kjøper det. Det gjelder bare for en god plass, borgen skryter av dem, hvis de lager noe som ingen har sett før. Velkommen til det siste kulturmagasinet på ETV på veldig, veldig lenge. Vi kommer av omstendigheter som ikke helt er herre ved selv, til å slutte våre sendinger på fredag. Om vi kommer med en ny appell, en orientering om dette på fredag, så følger vi sendingene våre da. ETV har i 5,5 år informert om distriktets kunst- og kulturliv. Nå er det slutt. Hvis dere vil at ETV skal bestå i fremtiden, så er vi avhengig av seernes støtte. Vi trenger at dere sender et postkort eller et brev til oss med uttrykk om deres støtte. Det er ikke så mange ord vi trenger. På postkortet kan det stå «Jeg støtter ETV», underskrevet med et navn. Og sendt til ETV, postboks 2575 Ullandhaug, 4004 Stavanger. Og det er mange fine premier å vinne. Premien er at ETV kommer til å være på luft, og at det blir programmer å se på den tiden du sitter og ser på TV akkurat nå. For hvis ETV blir tvungen til å innstille sendingene, så er det dette du vil få se. Midt i skoleåret har de nå fått beskjed om at fagplanen har endret, og at fag som de har tilegnet seg siden de startet studiet i vinter, nå har blitt erstattet av nye. Kari Hognestad, som er studierektor ved Aftenskolen, sier at de nettopp fikk meldingen fra fylkesundervisningskontoret. Interaktive TV-spill, det er det lokal-TV vil bestå av i fremtiden, hvis dere ikke gir deres støtte til ETV. Følg med på fredag, da kommer det en fyldig informasjon. Nå skal vi til H. Gamle Prestegård og se en utstilling som åpnet der sist uke.